hjem til sitt. Skal vi gjøre som de andre og bry oss litt om hverandre, eller skal hver og en passe sitt? Betyr det glimtet i ditt øye at du trenger å lengte, eller er det et rop etter ømhet? Kanskje er det helt enkelt en hinne som gjemmer din ensomhet og din tretthet. Skal vi gå hjem til deg, eller hjem til meg, eller hver og en hjem til sitt? Får jeg følge med deg hjem, eller skal du gå ensom? Kanskje tar jeg for mye for gitt. Kan vi ikke forsøke å glemme alle andre? Hvorfor er alt så forferdelig vanskelig? Vi tar det som det kommer, kanskje vi finner hverandre uten alt for mange løfter og planer. Skal vi gå hjem til deg, eller hjem til meg, eller hver og en hjem til sitt? Skal vi gjøre som de andre og bry oss litt om? Eller skal hver og en passe sitt? Du liker meg sikkert nå, men hvordan blir det siden når morgenens ubarmhjertige lys avslører alle detaljer? Jeg liker også deg, men hvordan vil det bli når natten har gått, vår forventning har stillet, og jeg leter etter noe å si deg? Skal vi gå hjem til deg, eller hjem til meg, eller hver og en hjem til sitt? Gjøre som de andre og bry oss litt om hverandre, eller skal være opp?